President, jeg har tenkt mye på hva hvis du var 19 år og hadde ruset deg siden du var 14? Hvis du var han som bare klarte å overleve dagen fordi skuddene med heroin fikk deg til å sveve en stund. De fikk tankene vekk fra pappas harde knyttnever, fra lærerens sørgmodige blikk og fra egen sorg over tappte muligheter. 3 ganger hadde du kommet deg gjennom avrusning, 3 ganger hadde du startet på behandling, 3 ganger øynet du muligheten for et rusfritt liv. Så sprakk du igjen. Hva hvis du fikk en 4. mulighet, fordi du møtte en bekjent som hadde vært på kjøret sånn som deg? Selv hadde han fått hjelp av kommunen, fra DPS-et der han bodde, og lokalsykehuset, og var blitt rusfri. Men da du traff han, så tipset han deg om et sted som han hadde hørt mye bra om. Et sted hvor de ikke var overbevist om at medisiner var veien ut av avhengigheten. Et sted som brukte en litt annen behandlingsfilosofi enn det du hadde forsøkt tidligere. Et sted du faktisk hadde rett og mulighet til å velge selv, uten at det kostet deg noe. Det er dette fritt behandlingsvalg handler om, friheten til å kunne velge selv. Med full valgfrihet så kan det skje noe magisk med motivasjonen hos den som skal til behandling. Kanskje særlig den som har forsøkt mange ganger, eller stått lenge i kø. Så hvis du var 19 år, så ville du nok kanskje, og denne 19-åringen jeg snakker om nå, så ville du nok kanskje spurt regjeringen, og de mener at du heller burde prøvd mer av den behandlingen som ikke funket for deg. Prøvd for en 4., 5. eller 6. gang, mens årene gikk og knekken i knærne dine ble dypere og dypere. Da hadde ingen fått oppleve at du på noen år gikk fra å være han litt skumle på gata i småbyen din, til å være han som tok fagbrev som tømrer og kom tilbake til samfunnet. Vi trenger mer, ikke mindre offentlig-privat samarbeid fremover, for når pasienter står i kø eller ikke får den hjelpen som gir dem veien tilbake til livet, så blir arbeidsstyrken vår bare mindre og mindre. Men fra nyttår så vil altså ikke muligheten være der for så mange til å velge det de ønsker selv. Man vil ikke lenger kunne velge det tilbudet man ønsker uten å måtte betale det av egen lomme. Da vil vi heller møte en helsetjeneste der Arbeiderpartiet og Senterpartiet føler at de har gjenopprettet den maktbalansen de liker best, der systemet skal velge for deg, og hvor din makt og din valgfrihet reduseres. Det er det scenariet vi får etter 1. januar 2023.